Økologisk og regenerativt. Ja. Landbruk. Ja. Jeg tar to spørsmål i ett, for å si det sånn. MDG vil øke norsk selvforsyning til en voksende befolkning. Og i partiprogrammet så står det at dere ønsker å satse på at det blir større bruk av økologisk og regenerativt landbruk. Konvensjonelt landbruk produserer mat innenfor strenge, faglig begrunnede kriterier eller forskrifter på ramma for dyrevelferd og bruk av handelsgjødsel og plantevernmidler. Det blir dokumentert gjennom et dokumentasjonssystem som kalles kvalitetssikring i landbruket. Og all bruk av disse her tingene er faglig dokumentert og faglig begrunnet. Og MDG sier i sitt program at økologisk mat er lik sunn mat. Da i motsetning til konvensjonelt dyrket mat som kanskje ikke er riktig så sunn. Og Mattilsynet har gjort en undersøkelse i forhold til sunnhet og innhold i økologisk og konvensjonelt dyrket mat, og finner ingen forskjeller. Hvordan ser dere for dere at dere med regenerativt og økologisk landbruk kan øke matproduksjonen? Det er spørsmålet igjen. Og hvorfor er konvensjonelt dyrket mat nedsnakket i MDGs program? Ja, takk for et veldig enkelt spørsmål. Nei, vi må nok ha litt tid på det her, tenker jeg. Fordi det her er sammensatt. For det første så er så mange perspektiver, fordi at hvis du tenker på selve matvaren, økologisk kontra den matvaren konvensjonell, så skjer ikke det at den ene varen er mer sunn enn den andre, hvis du skal forenkle. Det er det ene. Men om du produserer maten basert på, hva skal jeg si, å spille med naturens egne systemer, eller om du ikke gjør det, det har en forskjell for matøkologien og det livet som er i matjorda, og livet ikke minst som er utenfor produksjonsområdet, altså åkeren din. Så vi ser jo det at når vi da driver med konvensjonelt, tunge maskiner, pakker jorda, når vi driver med kunstgjødsel, når vi driver med sprøytemidler, så er ikke det bra for økologien på sikt. Og vi ser jo da at matjorda i Norge sin evne til å produsere mat på egen kjøl, også på grunnlag av fotosyntesen og mikroliv, har blitt redusert siden vi startet med det konvensjonelle landbruket. Og det er heller ikke bra for, hva skal vi si, naturmangfoldet i forhold til insekter og alt det her, ikke sant? Det er jo noe med det at i en tid med klimakrise og naturkrise, så skal vi prøve å lære oss å kopiere da naturens måte å gjøre det på, i større grad. Så jeg tror at det konvensjonelle landbruket har en del å lære av det økologiske. Men det vi har tatt ordet for, det er bare at vi skal ha 20% økologisk, og 80% konvensjonelt. Så det er ikke så gærlig, uavhengig av, eller utifra hva man tenker. Forskjellig. Og så er det noe med det at når vi da pakker denne matjorda, så dreper vi mikrolivet. Det sier seg jo egentlig at når du tar en nævn matjord, så er det like mye mikroliv der som det innbygger av ukloden. Men det er det ikke, altså, når du har kjørt matjordet hardt og pakket hardt. Og så er det noe med avrinning av næringsstoffer. Det er ikke bærekraftig når vi har avrinning av fosfor, og vi vet jo at det kommer en fosforkrise, fordi at det er en ikke fornybar ressurs. Det er ikke ubegrenset med fosfor på planeten, så vi må legge om. Vi må ta vare på all biomasse, og vi må ta vare på alle næringsstoffer, og tenke regenerativt eller sirkulært. Så det å tenke linjært i forhold til matproduksjon, og liksom rive oss løs da, fra hvordan økologi egentlig er, det er ikke bærekraftig. Utifra vårt syn. Så den langsiktige målsetningen, tenker jeg nok, er den at vi har en norsk matproduksjon som er mer regenerativ og som er mer sirkulær. Og det tror jeg nok at alle har vært etter vil være enige i, at vi må være, alt vi gjør skal være sirkulært.